Sendingen presenteres av Jotun. Sandefjord fotballs eget drømmenes teater Komplett.no Arena ble åpnet sist lørdag. Og med lyn som motstander på en perfekt naturgrassmatte gikk alle drømmer I oppfyllelse. Over 8000 mennesker, en magisk stemning og et fyrverkeri av en fotballkamp fasiten for den 21. juli 2007. Allerede etter 8 minutter Sandefjord frempå ved Fredrik Thorsen. Han dribler seg inn I feltet, avslutter rett på keeper Gustafsson. Kari Arkivo skyter ballen I armene på en lynspiller, men dommeren vinker spillet videre. 5 minutter senere prøver Lyn og Knutsson seg med en heading, men Bugge fint med og avverger. 16 minutter ut I kampen får de blå straffe. Thorsen går I bakken etter fight med Tessen, og dommeren peker på 9-meteren. Knarvik skyter, Gustafsson redder, fortsatt 0-0. Bare minutter senere det endelig klart for første scoring på Komplett.no Arena. Langt innkast fra Knarvik ender opp hos midtbanepropellen Arkivo, og 1-0 til vertene et faktum. Festen I gang. Etter 31 minutter hurtigtoget Samuel Isaksen frempå og skyter rett på utsiden av mål etter passning fra Fredrik Thorsen. Så Munoz frempå. Passning kommer fra en for dagen glimrende Tommy Knarvik, men skuddet går like over. Så det klart for ny scoring for de blåkledde. Knarvik skyter fra 15 meter. Gustafsson redder, men Isaksen frempå etter retur. Gi videre til Knarvik, som får nettkjenning på andre forsøk. 2-0, og festen fortsetter. Og ikke nok med det. 2 minutter før pause to av kampens største profiler på farta. Fredrik Thorsen åpner hele lynforsvaret med en stikker til Kari Arkevu, og alene med Gustafsson gjør den lille finnen ingen feil. 3-0, som også blir pauseresultatet, så fortjent, så fortjent. Etter 57 minutter spill det klart for årets klareste røde kort. Eddie Gustafsson I lynmålet feller Adriano Munoz 20 meter fra mål. Ingen prosesser fra noen. Nyervervelsen og for dagen midtbanegeneral I særklasse hos de blå, Sobotnik, får sin målsjanse etter 86 minutter, men skuddet fra 16 meter treffer keeper. Det eneste skår I gleden under denne kampen var lyns redusering til 3-1. En fullstendig feilplassert Bugge blir stående som en saltstøtte på Jo Tessems skåring, en lob fra 35 meter. Uansett, dette ble denne festen hele Sandefjord hadde håpet på. Vi gleder oss til neste gang. Sendingen presenteres av Jotun.